slår oss fram med alle. Ja, det er klart. Det er klart. Det er klart. Bare ikke ramme nå. Dere så nydelig! Dere klar for å bli med å åpne kvarten 2006? Yes! Come on everybody, clap your hands! Oh, you're looking good, we gotta play some songs and it won't take long, let's do a rock twist and it goes like this. We'll be right back.